Varmen skaper store utfordringer, og i de fire teltene til Norsk Folkehjelp har de nok å henge fingrene i. Det er at de må få i seg nok væske, det er jo førstepri nå, når det er så varmt. Så noe mer enn det, det er jo, det har veldig mye å si, for de blir jo veldig fort slitne, og da blir de, det blir bare mer av det, rett og slett. Så oppfordrer jo folk til å drikke mye vann. Hvor varmt er du på her nå? Det er veldig varmt. Litt for varmt nesten. Gå her, ta vann her. Likevel er det naturlig nok ikke varmen som skaper mest jobb for de 150 frivillige i teamet. Det er mest av det vi kaller idrettsskader, som altså er skader på bløteller og knokler og en del gnagsår, insektsbitt og ja, alt man kan forvente å finne på en turnering med over 30 000 mennesker. Det er ganske vondt. Hva slags duell var det? Hva skjedde? Jeg tror jeg ble taklet bakfra, og så sparket han meg, eller noe sånt, sikkert. Hva tror dere har skjedd med kneet? Det er vanskelig å si, for kneet er ganske komplisert. Så tenker jeg å sende en tur opp til legen, så han får sett på det. Jeg har fått gnagsår på leggen. Gnagsår på? Hvordan klarte du det? Nei, jeg vet ikke, jeg bare merket det når jeg tok ut av meg leggen, så svir det veldig. Varmen er derimot enklere å forebygge enn idrettsskader, og der har Ølen IL tatt ansvar. Ingen heteskade enda, men det er fordi at vi er voldsomt flinke i støtteapparatet til å gi dem masse vatten. Så vi føler, der har vi gjort en innsats. Vi kommer fra Vestland, og der har vi jo hatt så mye regn, så vi er veldig godt forberedt på sola. Hvordan synes du det var å spille ut bare nå? Varmt. Veldig. Men dere vinner jo allikevel da, ser det ut som. Er det fordi dere er fra Vestland og takler sola, eller?